Her er tre saker som skal opp i Bergen bystyret sitt neste møte. Bergen kommune er bedt om å bosette 1000 flyktninger neste år. Mange av de er fra Ukraina, og det er en stor og viktig oppgave for Bergen. Hva skjer med Dokken, og hvordan blir den nye bydelen? Det skal bystyret diskutere på onsdag. Bystyret skal bestemme hvor og hvordan vi skal bygge barnehager på små bergensere i årene fremover. Disse og flere andre saker kan du følge på bergen.kommune.no fra kl. 12 på onsdag.